Gratulerer så mye med akademikerprisen. Hva betyr det for dere? Kjempestas, en veldig hyggelig overraskelse, og jeg synes det spesielt hyggelig å få den sammen med Espen, og egentlig på vegne av hele fagmiljøet og byråkratiet I Norge. Og så det jo spesielt hyggelig også, synes jeg, å få den på en dag som handler om de unge. Vi har jo forsøkt å skåne de unge med tiltakene gjennom denne pandemien, men det klart at det har vært inngripende tiltak, og det vi opptatt av å skåne de unge I fortsettelsen også, og lære mer om hvordan dette har påvirket akkurat. Hva betyr det for deg, Nakstad? Nei, jeg deler synspunktene til Line fullt ut. Det veldig stas å få det som akademiker, fordi dette en pandemi hvor forskning og kunnskap har vært veldig sentralt. Både journalister og folk flest har fått et annet inntrykk, tror jeg, av hva akademia faktisk jobber med, både I helsetjenesten og I alle etatene, og også internasjonalt. Det har vært mye fokus på både forskning og kompetanse og kunnskapsformidling. Så sånn sett så det veldig hyggelig å få akkurat denne prisen, tenker jeg. Og så det veldig hyggelig å dele med Line, fordi Line har stått oppe I dette akkurat som meg og veldig mange andre. Så det setter jeg veldig pris på. Juryen opptatt av formidlingsrollen deres. Hva har vært nøkkelen for suksessen, om jeg kan si det sånn? Jeg tror at en av nøkkelene til at vi samlet har lykkes med kommunikasjonen fra myndighetens side og helsesektorens side, jo at vi har vært åpne om det som vi usikre på også. Mm. Altså at vi har vært åpne om kunnskapsgrunnlaget. Mm. Og selvfølgelig så har vi en veldig fordel av at man har en tillit til myndighetene I utgangspunktet I Norge. Så vi bedre på en måte stelt I utgangspunktet enn det man I veldig mange andre land. Det gir et godt utgangspunkt for å jobbe med en krise som dette. Vi har fått god hjelp også fra media og fra folk flest og veldig mange andre, så alle har jo bidratt til dette, at dette har gått så bra som det tross alt har gjort. Så vi må ta med oss det også og skryte litt av alle de andre. Dette en konferanse om de unge. Juryen peker på betydningen av kompetanse for forvaltningen. Hvilke råd det å gi til de unge? Jeg synes de unge har taklet dette bra, hele pandemien, og så tror jeg vi skal være litt forsiktige med de unge råd, for de finner ut av ting selv.